En ting jo hva bøndene vil dyrke. Og til syvende og sist så det jo hva vi vil ha på middagstallerken som spiller en rolle. Men mellom bonden og hver av oss som potetspiser, om du vil, så står en stor industri. Neste forholdsholder representerer den industrien, i hvert fall her i dag. Inge Erlend Nesset. Han utdannet, eller du utdannet veterinær her i Oslo, og jobbet i starten av karrieren sin som slaktekontrollør under Mattilsynsparaplyen. Du jobbet et år som forsker på NMBU, og deretter har du en lang karriere i næringsmiddelindustrien. Først Idun, deretter Orkla, Findus, og nå som kvalitetsdirektør i Norgesgruppen. En tredjepart av den poteten som dyrkes i Norge går rett ut til konsum, i den forstand at det går til middagen. De andre to tredjeparter blir enten prosessert til potetgull, eller potetchips, som det vel heter mer korrekt i dag, eller pomfri, eller mel. Og, sånn sett er det jo en stor del av poteten som går gjennom næringsmiddelaktøren i dag. Du var med å publisere 22. september i år en kronikk sammen med Coop Norge, Rema 1000 og Nettverket for GMO-fri mat og fôr. En kronikk der dere anbefalte regjeringen om å si nei til en spesifikk genmodifisert mais, såkalt 1507. Men det var også en undertone i den artikkelen som var ganske skeptisk mot GMO, at dere ville holde hyllene frie for GMO. Den kronikken og andre ting i tiden skapte mye debatt om GMO, så som jeg var inne om, så takk for at... Takk for det. Dere er en viktig gruppe, og du er invitert her i dag til å fortelle oss om hvordan dere som forhandlere ser på GMO-potet, og også vi veldig spent på å høre hvordan dere tenker rundt markedet og markedets interesse for å spise en sånn potet. Så hjertelig velkommen. Tusen takk da, for invitasjon. Det var et ganske spist tema å bli invitert til å diskutere for en handelsvirksomhet. Det er viktig å si at vi representerer jo bare ett ledd i denne verdikjeden. Men jeg skal prøve å gi et lite inntrykk eller si litt om hvordan vi tenker. Og så tror jeg ikke jeg kommer til å gi noe veldig konkrete svar på hva vi tenker helt spesifikt om poteten, men jeg håper det kan bidra likevel. Skal vi se hvordan man manøvrerer dette. Gikk jeg to nå? Det er bare for å si at Norgesgruppen, det er jo sikkert mange som har et sånn noenlunde idé om hva Norgesgruppen er, og at det er et stort selskap. Så det er sikkert ikke så mange som vet så veldig mye mer enn det, tror jeg. Men... Det her er bare for å si da, at det er jo ikke bare det kommersielle som opptar et moderne selskap. Og det er også sånn i Norgesgruppen at vi ser veldig tydelig at som et stort selskap så har vi også et stort ansvar utover bare det å skal tjene penger, så må vi ha et forhold til hva det vi gjør, hvordan det påvirker samfunnet rundt oss. Og vi har da 1 million kunder cirka hver dag innom våre butikker, så det er ingen tvil om at vi har en stor påvirkningsmulighet og et stort ansvar i dette. Og da tenker vi at det å ivareta kommende generasjoners behov, da, det er et felles ansvar både for oss handelshus, kaller det, og alle andre aktører i den næringen vi er en del av. Både myndigheter og produsenter og hele verdikjeden må sammen bare ta innover seg at det kommer til å kreve store endringer og møte fremtiden. Og i en sånn fremtid så er det helt naturlig at man diskuterer mulige tiltak og genmodifisering er en mulighet som ligger på bordet og som det er veldig naturlig blir diskutert. Det tror vi er viktig at man bare har det med seg og at det faktisk er en opsjon som må diskuteres og håndteres smart. Vi tenker at hver enkelt må ta ansvar i forhold til sin påvirkning og sin mulighet til å kontrollere og styre det som skjer, først og fremst. Men så tenker vi i tillegg at for at man skal lykkes med en utvikling som kommer i en kallet bærekraftig balanse, da,
For det det sånn at verden I dag ikke I en bærekraftig balanse I forhold til økt befolkning, ressursknapphet og hele det bakteppet som vi alle vet der. Så tenker vi at alle må også engasjere seg utover sitt direkte ansvar og engasjere seg I samarbeid for å få til det her. Så det utgangspunktet vårt. Og så ser vi at vi som en handelsaktør, vi må har mange områder som vi må ta tak I, gjøre ansvarlige valg innenfor for å bidra positivt. Dette bare et bilde igjen for å vise helt konkret at vi mener det. Det liksom ikke bare en sånn floskel som vi sier, men hvis vi tar tak I det som vi først og fremst har vår direkte påvirkning og kontrollmulighet, så dreier det seg jo om lager, logistikk, biler på veien, energibruk, drivstoff, mange ting som så store som vi så det stor påvirkning, og vi har over veldig lang tid jobbet ganske hardt med å feie for egen dør, for å kalle det det. Så det investeres ganske mye midler og tid og ressurser I det å få en mer bærekraftig, kalle klimaneutral, det målet, egen operasjon. Hvor vi bygger solcelleanlegg, vindmøller og den type ting for å bli selvforsynt med fornybar kraft, og vi jobber med drivstoff og alle de tingene som vi direkte kan påvirke. Men så det også sånn at vi en stor innkjøper av veldig mye varer som påvirker kloden vår I stor grad. Og det arbeidet kaller jeg mer umodent hos oss. Vi har jobbet systematisk med en tydelig plan, fokusområder på dette over noen år nå. Siden 2013, 2014, 2014 fikk vi egentlig den første konkrete plan med hvilke områder skal vi fokusere på, hvilke tiltak skal vi drive I det her bildet. Og det her bare et bilde. Nå vi inne I en periode hvor vi jobber med de fokusområdene her, og I GMO-diskusjonen så det med å utvikle kunnskap og prosjekter, løsninger som gir oss en bærekraftig primærproduksjon, relevant da, særlig relevant I GMO-diskusjon. Men så det I tillegg sånn at vi må tilrettelegge for at forbruker kan gjøre miljøbevisste valg og være med oss på den reisen når vi utvikler bærekraftige produkter, eller når vi I samarbeid med egentlig våre leverandører og produsentene bakom leverandørene bidrar til en utvikling av mer bærekraftige produkter. Og det interessant, den utfordringen som ligger I å skape et bærekraftig kan vi si, etterspørsel, da. Eller etterspørsel etter de gode løsningene, samtidig som vi utvikler dem I verdikjeden. Og da det jo sånn, det har vært nevnt før, at norske forbrukere, de, for det første, forventer at vi som handelsaktør tar et ansvar for de produktene vi har I hylla. Sånn opplever vi det. Og det ansvaret opplever vi at de legger på oss utover den lastebilene på veien og det vi gjør med eget drivstoff, men også at vi med og tar stilling til det som produksjonsmetoden bak de produktene som står I hylla våres. Så det sånn at naturlig mat, det det vi kaller en megatrend, en stor trend I matverden. Norske forbrukere og internasjonalt I Europa, vestlige forbrukere, vil gjerne ha mat som tuklet minst mulig med. Ting de ikke forstår helt, hva som har skjedd, det generelt farlig, eller man skeptisk da. Det tror vi har en viss sammenheng med hvordan man ser på GMO. Og vi opplever at det fortsatt en stor skepsis til genmodifisering og mat. Vi tror at man aksepterer genmodifisering og de teknikkene mye mer når det dreier seg om medisiner og behandling på sykehus og den type ting. Men når det dreier seg om mat, det vi skal putte I munnen, så tror vi det en mye større skepsis og høyere barriere. Det sånn vi lærer bildet. Og så spørsmålet, hvordan kan man da bidra til en saklig debatt om GMO? Og det har allerede blitt vist til en kronikk som vi var med og skrev under på. Og
det var et ærlig forsøk på å delta I en debatt, men det kan helt sikkert diskuteres om det var vellykka. Og det som skjer jo at vi umiddelbart blir ja, vi blir tatt ganske tydelig da av folk som kan mye om genmodifisering. og så hører det med til historien at vi ble invitert litt sent I den prosessen med å lage den kronikken. Så har du valget, skal du bli med eller ikke, og så blir du med på noen diskutere hva innholdet I kronikken. Den, I kronikken står det en del ting som ikke jeg vil ha skrevet selv. Men det står også noe om forbrukers holdning til genmodifisering I Norge. Og det var det vi sa at på det premisset, eller på det grunnlaget, så vi med, og så skriver vi under på kronikken, og vi med. Og det kanskje litt naivt, men og I ettertid kan man diskutere om det var lurt, men vi gjorde det. Jeg prøvde da å holde fast I det poenget når jeg ble spurt, skulle kommentere, så sa jeg at vi nordmenn, norske forbrukere, svært skeptiske. Derfor mener vi at dette en dårlig idé. Og det var så mye man fikk lov til å si om det I et sitat I VG. Jeg håper ingen fra VG blir sure på meg hvis de her, men det liksom, den kommunikasjonen også, ja, den vanskelig for mange da, tror jeg. Hvor mye du får lov til å forklare av standpunkter og når du skal ut og uttale deg offentlig. Men for å knytte ett lite, en liten mening til om det som skjer da, eller I den diskusjonen om den genmodifiserte maisen, så opplever vi da at det blir bare en sånn passiv beslutning, eller det en konsekvens av EU og EØS-konstruksjoner. Det derfor den diskusjonen kommer. Det ikke fordi noen har et behov, eller man har et spesielt ønske, det kommer bare fordi det noen regulatoriske, noen regelverksprosesser, som gjør at det plutselig blir relevant. Da mente vi at når vi har den skepsisen hos forbruker, og det ingen som klarer å forklare hvorfor det nødvendig å tillate dette I Norge, hva det bidrar med, da tenkte vi at det viktig bare å si frem at vi tror det dumt å bare sette I gang den debatten på det grunnlaget, at det blir bare en dårlig diskusjon. Og så spørsmålet om vi bidrar positivt eller ikke ved å gjøre dette, men det var tanken bak. Og forskerne, de tar oss og sier at vi snakker sludder, og vi kunnskapsløse, og det vi jo helt sikkert. Men kanskje ikke så kunnskapsløse som forskerne tolker ut av kronikken. Da. Så hvis vi hadde snakket sammen, så hadde det kanskje vært et håp om at vi var litt nærmere hverandre. Men sånn blir den offentlige debatten, og det jo ikke bra, tenker jeg. Så vi har lært noe, og så stiller vi her I dag, da. I håp om at det kanskje et litt enklere å få til en konstruktiv eller en diskusjon som har noe innhold. Samtidig så det 70, eller nei, vet ikke, det et fåtal personer her, så det ikke det her vi når verden på en måte. Så, og det noe å ha med seg videre da. Hvis man virkelig skal komme igjennom til store masser av forbrukere med et fornuftig budskap og en trygghet, så det viktig å stille seg de rette spørsmålene. Det var et spørsmål om genmodifisert potet mot tørråte et alternativ for norsk landbruk. Og så tenker jeg da at vi bør spørre oss om det et alternativ for norske forbrukere. I alle fall også det spørsmålet. For det ender opp som mat, enten via fôr eller direkte som mat, det meste av det vi driver på med I landbruket. Og da tror jeg forbrukerne må være med. Og jeg tror ikke det noen løsning sånn som I USA, hvor man egentlig har jobbet hardt for å unngå merkekrav, fordi man ikke vil fortelle om det, og forbrukerne skal liksom ikke bry seg. Og det tror vi ikke noen løsning, kanskje særlig ikke I Norge, men sikkert ikke I USA heller. Og vi ser nå, ganske nylig så har de I en stat, jeg tror Vermont eller noe sånt, bestemt at det skal merkes genmodifiserte produkter. Det fører til at produsenter og leverandører I andre deler av USA begynner å sette på en sånn disclaimer, for at I USA så skal du ikke bli saksøkt for noe som på en måte, hvis man finner spor av genmodifisert vare I produktene dine, så de livredde for å bli saksøkt på det grunnlaget. Så da begynner jeg med å skrive at kan inneholde GMO. Og det, nå har vi hatt en litt sånn hektisk jobb med å finne ut liksom, våre leverandører. Det finnes leverandører som amerikansk opprinnelse og amerikansk baserte produkter som kommer til norske hyller. Og da blir vi litt sånn, nå må vi bare passe på at det ikke begynner å komme sånn kan inneholde GMO-merking på produkter uten at vi helt følger med på det da.
Og det tror jeg illustrerer litt hva det som skjer. Nå har man prøvd å holde det nede i USA lenge, og så er det liksom plutselig en stat som sier at nei, men nå er tiden inne for å merke produkter så forbrukerne får lov til å mene noe. Og så blir det kokt da. Så det var det jeg ville avslutte med. At forbrukerne sin stemme og sin forståelse er veldig viktig. Og så ser vi selvfølgelig at det er mange argumenter hvor, og situasjoner hvor genmodifisering sikkert kan ha nok innhold og verdi til at det kan forsvares. Da må man bare ha debatten sånn at det blir kontrollert, trygt og gjennomarbeid. Så det var mitt innlegg. Hjertelig takk. Da det straks debatt, men det var et kort oppklarende spørsmål. Ja, det Atle Abelsen, jeg journalist. Til det siste, så dere lager jo ristegen bak da, når dere går ut på den måten med den kronikken i den formen som den fikk. Jeg har et spørsmål. Hva er det som veier tyngst for Norgesgruppen når dere avgjør hva dere skal ha i sortimentet? Er det anbefalingene fra VKM, Vitenskapskomiteen for mattrygghet og mattilsynet, eller er det hva skal vi kalle det for noen pressgrupper som nei til GMO-mat i Norge? Utgangspunktet er at lovlig produserte produkter som er trygge, og det er de jo ofte de er godt kontrollert, da, så er det ok, akseptert. Og utover det så er det forbrukerne sitt behov, sånn som vi tolker det. Det er det vi prøver å fylle hyllene våre med varer som norske forbrukere ønsker. Og vi er svært forsiktige med å gjøre fravalg. Veldig forsiktige. Å gjøre aktive fravalg basert på visse holdninger til spesielle ting og sånn. Men vi utfordres på det. Mye. Fordi mange ser på oss som en veldig viktig sånn brekkstang eller en mulighet til å få press på ting som norske myndigheter ikke er villige til å sette reguleringer på, eller som de ikke ser at det er nødvendig å regulere, men andre pressgrupper kanskje har ønsket om å få liksom regulert da, eller begrenset. Men vi er svært, svært forsiktige med å gjøre den type fravalg. Vi har gjort et, og det skjedde egentlig på sånn sterkt påtrykk fra mye forbrukere, men man valgte bort gåselever på et tidspunkt, fordi på grunn av produksjonsmetoden, fôring og sånn, som man opplevde som uakseptabel tvangsfôring av dyrene. Mye press. Vi gjorde et fravalg på det. Men det er liksom veldig lite den type fravalg. Men jeg kan jo si at vi utfordres på kjemikalier i produkter som er innenfor lovlig fastsatte grenser, men som norske myndigheter kanskje også kommuniserer litt halvtydelig på. Det er lov innenfor, det finnes ingen regulering, begrensning på lovlige grenser, men det er oppfattet som uheldige stoffer som man helst skal ha minst mulig av. Da får vi en litt annen tilnærming, for da kan vi utfordre leverandører på jobben med å begrense til forekomst og forbedre produkter og sånn. Men da er vi liksom ikke inne og sier at du får ikke ha produktet i hylla fordi det er innenfor loven, men det er ikke så bra som vi vil ha. Da blir det mer den type prosess hvor vi setter trykk på å prøve å få en positiv utvikling. Men det finnes gråsoner og områder hvor vi ikke kommer unna å ha en holdning, en aktiv holdning. Da. Jeg stopper deg der. Vi ligger helt ålreit an på tid. Jeg ser at det er mange rundstykker igjen, og jeg vil nøde at Bioteknologirådets sekretariat skal spise rundstykker hele uka. Så vi tar 7, 8, 9, 10 minutters pause, fyller opp kaffekoppen, tar et rundstykke, og så er vi straks klar for debatt. Det er bra.